Men du kan ikke stå bak der, Espen. Nei, men det... Der ser ut som det en blotter. Ja. Der kommer to jenter. Svart og hvit. Unnskyld? Kan jeg spørre om noe? Dere har sett på nissene på låven og de tingene der? Eller? Ja. Ja, du har det. Ja, ja. Husker du Asbjørn Brekka? Han var passe gæren. Husker du Asbjørn Brekke? Ja. Ja, han jo passe gæren. Kan jeg få intervjue deres med Asbjørn Brekke nå? Har dere lyst til å snakke med Asbjørn Brekke nå? Nei. Nei. Okay. Men synes dere jeg kjekk eller passe grei, liksom? Synes dere jeg kjekk eller bare sånn passe grei? Passe grei. Passe grei? Passe grei. Ja, ok. Hvor mye skulle du hatt for å være på en trekant? Dere to, for meg.